Et sort neshorn kom denne uken til verden i Chicagos Lincoln Park Zoo. Dyrehagen har siden 1982 vært hjem for tre voksne neshorn. Sort neshorn har blitt jaktet på så mye at de på et tidspunkt nesten ble utryddet. I 1970 fantes det 65 000 ville sorte neshorn. I 1980 var tallet 15 000. I dag det ca. 5 000 igjen, mye takket være stor innsats fra dyrevernere. Den største trusselen mot sort neshorn snikskyttere som tjener penger på salg av blant annet hornene.